President, jeg skal hverken ta det som en oppfordring eller en trussel. Men det en interessant rapport fra Riksrevisjonen også denne gang. Det gjelder kontroll med selskaper der staten har store eierandeler eller er eneeier i 2009, men på en del områder også med perspektiver over en lengre periode enn ett år. Det på alle punkter så er det en enstemmig komité som støtter Riksrevisjonens kritikk på de punkter Riksrevisjonen tar opp kritikk. Det noen nyanser, men de går ikke på å støtte Riksrevisjonen. På enkelte områder går vel faktisk et flertall i komiteen noe lenger enn Riksrevisjonen. Jeg skal peke på det. Jeg skal konsentrere meg om 3 ting. For det første den kritikk som jeg trodde nesten var unødvendig for Riksrevisjonen å rette, nemlig at når Riksrevisjonen selv har rett til å delta på generalforsamlinger i deleide selskaper sammen med dem som representerer de statlige eierinteressene, ja, så må de i alle fall få en innkallelse. Det burde være elementært for selskaper som kjenner regelverket. Men Riksrevisjonen har mottatt kopi av innkalling for kun 14 av 36 deleide selskaper før generalforsamlingen fant sted. Det en type forsømmelse som, for å si det på en annen måte, egentlig mer pinlig, men kanskje som avdekker at selskapene ikke klar over regelverket og ikke har det under huden, for å si det slik. Mitt andre punkt gjelder spørsmålet om implementering av statlige selskapers arbeid med samfunnsansvar. Det noe som i dag, man bruker ofte engelske begreper om slikt, men jeg skal holde meg til det norske språk, og kalle det der samfunnsansvar. Men det gjelder også i selskaper selvfølgelig utover den statlige sfæren. Men Stortinget har ved flere anledninger behandlet dette, og Riksrevisjonen retter her kritikk på et par viktige punkter. Vi ikke tilfreds at mange av de undersøkte selskapene i svært liten grad har integrert de delene av samfunnsansvaret som de selv vurderer som relevant i sin forretningsstrategi. Og skal det være virkelig iverksatt, så må det være en del av forretningsstrategien. Det må ikke være en del av en slags pynt på kaka, som man gjør ved siden av, men som ikke påvirker selve smaken, for å holde meg i det bildet. På et annet punkt så retter også Riksrevisjonen kritikk, nemlig at de peker på at det ikke gjennomført systemer som kontrollerer risiko i leveransekjeden, altså kjøper man varer og tjenester i strid med reglene for samfunnsansvar. Det jo elementært i privat industri at det foretas kontroller i leverandørkjeden, og det faktisk utviklet en ganske stor virksomhet, en ganske av leveranser av selskaper som har spesialisert seg på å selge slike kontrolltjenester for andre selskaper. Mindre virksomheter kanskje ikke har utviklet spesialitet nok til å drive den type kontrollvirksomhet. Men det uhyre viktig. Altså alle som i dag kjøper klær fra Kina, det jo elementært at man driver kontroll med at leverandøren også følger opp selskapets samfunnsansvar og forretningsstrategi. Men her kritikken sterk, også fra Riksrevisjonen, og det gjelder de deleide statlige selskapene. Komiteen mener også at det kritikkverdig at eierdepartementene fortsatt ikke har god nok kunnskap om selskapenes ivaretagelse av samfunnsansvaret. Det faktisk relativt gjennomgående at selskaper som ikke ligger under Næringsdepartementet, synes å ha i alle fall mindre bevissthet om forretningsstrategi, samfunnsansvar og lederlønnsregler enn de som ligger direkte innunder Næringsdepartementet. Eller sagt på en annen måte, når altså en statsråd fremmer en proposisjon som skal gjelde på flere områder, så synes kommunikasjonen om prinsippene i denne stortingsmelding, i dette tilfellet for eksempel samfunnsansvar og lederlønnsprinsipper, ikke å være tilstrekkelig godt kommunisert til de andre departementene. Eller kanskje det ikke kommunikasjonen det mangler på, men at det bevisstheten om at man eier eller at man ansvarlig for disse prinsippene. Kanskje det der det svikter. Mitt tredje område blir da naturlig ledende opp til lønnsutviklingen i de statlige selskapene.
Det er her at Riksrevisjonen kanskje retter den sterkeste kritikk. De generelle funnene er jo at det har vært at lederlønnsutviklingen har vært dobbelt så høy i disse undersøkte statlige selskapene som i den generelle lederlønnsutviklingen i samme periode, 2007-2009. Dette til tross for altså at Stortinget har behandlet en stortingsmelding som setter klare regler for lederlønnsutvikling i perioden, så synes dette ikke har gitt effekt. I hvert fall ikke den tilsiktede effekt. Og man skulle også kanskje tro at det skulle blitt bedre i perioden 2007-2009 enn det var i perioden forut. Det viser seg heller ikke å være tilfellet. Og det er på dette punktet en enstemmig og sterk kritikk som rettes av komiteen. Man peker blant annet i innstillingen på at til dels store variasjoner i forståelsen av Nærings- og handelsdepartementets retningslinjer for statlig eierskap, holdninger til lederlønn. Det gjelder både fastlønn, det gjelder bonusordninger og det gjelder pensjon. Komiteen har gjennomført en høring på dette området, og jeg må nok si at høringen, selv om den omfattet bare et utvalg av selskaper, bekreftet til fulle at ikke alle styreledere har statens regler for retningslinjer for statlig eierskap og lederlønn under huden på samme måte. Jeg skal ikke her begynne å gå inn på enkeltselskaper, men la meg likevel bare ta et par eksempler. Når man for eksempel i Statoil fusjonerte inn Hydros oljevirksomhet, så benyttet man det som en anledning til å foreta en til dels kraftig økning av lederlønnen i Statoil. Da var ikke prinsippene om ikke å være lønnsledende lenger til stede, og det var jo en av årsakene til at Statoil kommer ut av undersøkte perioden 2007-2009 med en til dels ganske sterk økning av en lederlønn som på forhånd lå meget høyt. Ikke meget høyt i forhold til internasjonale selskaper med utenlandsk eierskap, statlig eller privat, men i forhold til det som gjelder i Norge for store selskaper. Og la meg si at hvis man skulle foreta sammenligninger internasjonalt, så ligger nok lederlønninger i Norge på et lavt nivå, men det gjør også andre lønninger på mellomledernivå, så jeg synes det er et veldig dårlig argument å si at man har lavere lederlønn i Statoil enn for eksempel Shell eller Exxon eller et stort selskap. Men så er det heller ikke avgangen fra norske ledere til utenlandske selskaper veldig stor. Det er ingen stor kø av de som blir rekruttert ut, så egentlig er det vel et relativt nasjonalt miljø man rekrutterer fra. Jeg vil for en egen regning legge til et par bemerkninger om kanskje hvorfor det blir slik. Altså hvorfor tar ikke selskapene statens retningslinjer fullt ut på alvor? Jeg tror for det første det skyldes at selskapene er opptatt av å ikke ligge lavere enn private selskaper innenfor samme sfære, i den grad man kan si det er private selskaper å sammenligne seg med. Det gjelder i tilfelle for eksempel statens eiendomsselskap Entra, som fungerer i et marked som ellers er helt privat. Og eiendomsmarkedet er nok et område hvor lederlønningene ligger til dels ganske høyt. Men jeg kan ikke se det som en begrunnelse i seg selv for at et rent statlig 100% eid selskap behøver å ligge på linje med private eller være lønnsledende i bransjen, eller bryte med statens lederlønnssystem. Et annet moment som jeg tror er bidragsytende, er at alle disse selskapene benytter private såkalte headhunter-firmaer til å skaffe seg kandidater. Headhunter-firmaenes oppgave er jo blant annet å bidra til at potensielle ledere i markedet får nye jobber og får høyere lønn. Derfor er selvfølgelig ikke headhunter-selskapene spesielt pålagt å følge statens lederlønnsregler eller retningslinjer, og kommer derfor opp med kandidater som nok har høyere krav enn lederlønnssystemet gjør det naturlig å tilby.
Og jeg tror at det er viktig at styret her kanskje opptrer på en noe mer bestemt måte overfor de headhunterselskaper det gjelder. Til slutt, så ble det i høringen også innkalt et selskap som ikke var omfattet av Riksrevisjonens kontroll. Det gjelder selskapet Argentum, som er et 100% eid investeringsselskap, for å si det på en enkel måte, hvor det i pressen ble avdekket at selskapet hadde opprettet et sideselskap som heter Bradbenken Partner for sine ansatte, et investeringsselskap. Ordningen fungerer slik at Argentum kun mottar normalavkastning på sin investerte andel i dette selskapet, mens de ansatte mottar meravkastningen. Risikoen for de ansatte er dermed lav i forhold til investert beløp, mens mulighetene for høy avkastning er betydelig. Avkastningen de siste årene har vært om lag 18%. Dette er en spesiell type bonusordning, og et flertall i komiteen sier meget direkte at denne ordningen ikke er i samsvar med Stortingets vedtak og signaler om lederlønninger i offentlige selskaper. Høyre er ikke med i dette flertallet som sier det, for jeg er litt i tvil om Stortinget har uttalt det så konkret i vedtaksform at denne type selskaper er forbudt, altså ikke er tillatt i statlige eller deleide selskaper. Men det som i hvert fall er et faktum, er at dette gir jo en bonusordning på siden som i alle fall er i strid med de intensjoner som lå bak lederlønnsbehandlingen i Stortinget. Det underlige i saken er jo også at, og det er formuleringen som Høyre er med på, er at statsråden da i VG den 1. februar i år, da denne ordningen ble kjent, i hvert fall for offentligheten, uttrykte sterk skepsis til ordningen. Under høringen ble det avdekket at denne ordningen var klarert med departementet, både i 2005 og i 2007, og under en nåværende statsråd også i 2009. Under høringen fremkom det at statsråden etter å ha tenkt seg om, ikke ville gjøre noe med ordningen. Jeg ser med interesse frem til statsrådens redegjørelse for hva han mener. Jeg tror det er en fordel at statsråden og departementet er det samme, og at ikke statsrådens uttalelser i pressen oppfattes som noe mer, noe annet enn departementets holdning. Og jeg avventer også statsrådens reaksjon på stortingsflertallets komitémerknad, selv om det ikke er et vedtak, om at Bradbenken Partner AS i Argentum er i strid med Stortingets vedtak.